Microsoft SkyDrive. De som bruker flere PC eller enheter, så har de litt problem for å ha oversikt over sine filer. Du bruker å lage en fil på din PC hjemme, så når du kommer på jobb, så har du ikke tilgang til de filer. Så derfor bruker du for eksempel sende dem på e-post eller lagre dem på en mainbin. Men det blir litt vanskelig, du mister oversikt over de her filer. Derfor kommer Microsoft med SkyDrive løsning, og det er en tjeneste hvor du lagrer dine filer, bilder, mapper. Så har du tilgang til de her filer fra forskjellige enheter. Microsoft SkyDrive er veldig enkelt. Lagrer du dine filer, så har du tilgang til dem hvor som helst.